Dette spillet har anbefalt 16 års aldersgrense, ettersom det noen ting som kan virke litt skremmende I det spillet her. Hei alle sammen, dette Gamer for Fun. Velkommen til en ny Let's Play her på kanalen min. Denne gangen det spill som jeg gleder meg veldig til å spille, nemlig oppfølgeren til Den lengste reisen fra 1999, utviklet av norske Funcom. Det Dreamfall The Longest Journey, eller som det på norsk, Drømmefall Den lengste reisen. Så jeg håper dere kommer til å like det spillet her. Denne første episoden kommer til å bli veldig mye snakking, rett og slett fordi at det mye intro og veldig mye snakking I begynnelsen av dette spillet. Så da tar vi og starter den nye Let's Playen vår. Jeg står ved skille mellom oppvåkning og drøm. Den ene veien fører tilbake til den verden jeg forlot. Den andre veien fører ned til et skyggefullt sted. Mellom det kjente og det ukjente. Mellom visshet og tvil. Valget burde være åpenbart. Et hvert fornuftig menneske hadde snudd, reist tilbake til den verden han kjenner, glemt det han har lært, og fortsatt sitt liv I lykkelig uvitenhet. Men det allerede for sent. Mitt valg ble tatt for mange år siden, da jeg først la ut på denne reisen. Jeg kan ikke snu. Jeg står ved et veiskille, men for meg det bare én vei. Jeg etterlater disse ordene, I håp om at de en dag vil tjene som et kart for andre. Om du leser dette, hell og lykke på reisen. Oppsøk meg dersom du bestemmer deg for å følge mine fotspor. Brian Westhouse. Vi har forberedt oss, reisende. 你的旅程即将开始，跟我来。 Så dette den norske dubben av dette spillet. Det ble også dubbet på engelsk, og kom ut både for den originale Xboxen og PC. Dette da PC-versjonen jeg spiller, men jeg spiller med en Xbox One-kontroll, bare for å gjøre det lettere å styre figurene. En lamas liv like hardt som hans seng. Jeg har bedt munkene ta vare på dagboken min. Forhåpentligvis kan den hjelpe andre på reisen. Så dette spillet et slags point-and-click-spill, selv om vi også da samtidig kan styre figuren. Så dette da introsekvensen av spillet. Så bare følger vi etter han munken her. Han mediterer. Jeg burde ikke forstyrre ham. Så hovedfiguren vi spiller som nå tydeligvis på et eller annet tempel. Og de munkene her gjør en eller annen form for rituale. De må ha oppdaget meg. De sluttet å viske. Man ser jo da at figurene snakker faktisk og ikke bare tenker ting. Han mediterer. Jeg burde ikke forstyrre ham.
Så da må vi bare vente litt til de ferdige å meditere nå, så da tar vi bare og går ut her litt og ser om det noe annet vi kan klikke på. Eller se på. Det døra inn til den andre halvparten av klosteret. Det mani hjul med mantraet Om Mani Padme Hum skrevet på dem. Det en velsignelse. Så til tross for at dette spillet kom ut i 2006, så ser det fortsatt veldig bra ut i 2020. Ikke noe vi kan åpne her, nei. Så det sier bare litt om hvor mye arbeid Funcom faktisk la ned når de utviklet dette spillet. Og Funcom har jo hovedkvarteret sitt i Oslo. Skal vi se om de ferdige å meditere nå? Han mediterer. Jeg burde ikke forstyrre ham. Tydeligvis ikke. Der han ferdig. Så da tar vi bare og stiger opp på plattformen her. Og se hva som skjer. Tydeligvis en liten cutscene da. Dette spillet har jo veldig mange kjente norske stemmeskuespillere. Så da kan vi jo se om dere kjenner igjen alle sammen, uten å se svaret i beskrivelsen under. Hva? Hva gjør du her? Du kan ikke være her. Det vil finne deg. Jeg vet. Hvor jeg? Hva dette for et sted? Hvordan kom du hit? Dra tilbake dit du kom fra. Skynd deg. Du kan ikke bli her. Jeg vet ikke hvordan jeg skal... Det her. Hva har du gjort? Hva har du gjort? Hva mener du? Hva? Avdrømmingen. Herregud, hva det? Hva? Nei! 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 Så det var da starten av spillet, eller første cutscene. Så i denne cutscene her får vi da møte hovedpersonen som vi kommer til å spille som mest i dette spillet. Det sies at alle historier har en begynnelse og en slutt. Det stemmer kanskje i de fleste tilfeller, men av og til er de to ett og det samme. Jeg heter Zoe Castillo. Jeg pleier ikke å være så blek, men det en av ulempene ved å ligge i koma. Det faren min, Gabriel. Jeg alt han har her i verden. Moren min døde for 15 år siden, og jeg har ingen søsken. Jeg tror han kommer til å bli veldig ensom når jeg borte. Skulle ønske jeg kunne snakke med han en siste gang. Fortelle ham at alt vil gå bra til slutt. Men det hadde vært løgn. Det eneste jeg kunne sagt var farvel. Siden jeg ligger der i sengen, men snakker til deg her utefra, må vel dette kunne kalles en ut-av-kroppen-opplevelse. Jeg vet ikke om noen kan høre meg, men jeg har hatt en del erfaringer med stemmer fra graven i det siste, så jeg gjør et forsøk. Forferdelige ting i ferd med å skje, og alle som kjenner sannheten enten døde eller forsvunnet fra jordens overflate. Hvis jeg får noen til å høre på meg, hvem som helst, det kanskje noe som kan gjøres. Så hvis du hører dette, vær så snill og hør godt etter. Dette veldig, veldig viktig. Kanskje det viktigste du noen gang har hørt. Du får unnskylde at jeg bruker den eldste klisjeen i boka.
Det hele begynte med. Så dette var hovedpersonen sin intro. Og den bakgrunnssangen som er her, som heter The Hospital Wing, er en av favorittsangene mine fra et videospill. Som fikk den uheldige kua til å implodere, Ryan? Mø. Ja, det blir noe annet enn mors kjøttkaker. Snakk om krøttetønne. Nei, nå kommer jeg ikke på flere kuvitser, så takk til deg, Diane. Static skal ha forårsaket en kjedekollisjon på Ringbein i morges, der en person omkom og fem ble alvorlig skadet. Ifølge vitner skal en varebil ha mistet nettkontakt og truffet en annen bil da det manuelle styresystemet sviktet. Uhellet kommer samtidig som en fersk rapport fra CTU hevder å ha endelig bevis for at staticen er et resultat av uvanlig sterk solstormaktivitet. Rapporten har allerede fått sterk kritikk fra flere. Zoe. Finn henne. Redd henne. Finn henne. Hva var det? Sikkert bare virusinfisert reklame. Cricket er på vei hjem, folkens, og Critters smeller det ned som om det stod om livet. Hjemmelagets fastbowlere åpnet for... Zoe, du har fått en melding. Mobilen min piper. Er det? Den eneste sparkingen Critters fikk gjort i sommer var vel den av trener Ulhak. Ingen grunn til den slags drastiske... Så da tar vi kontroll over Zoe. Så nede i hjørnet her nå så ser vi at vi enten kan se på ting eller gjøre noe med tingene. Så tar vi først og ser på skjermen her. Så som et klassisk point and click-spill så er jo to alternativer her da. Jeg måtte mase lenge på pappa før jeg fikk kombivindusystemet. Han mener jeg kaster bort alt for mye tid foran skjermen. Han har et poeng. Ifølge værmeldingen, tørt og skyfri himmel er tendensen de neste par månedene, sies det. Sentral, skjerm av. Så da går vi bare bort og plukker opp telefonen. Dette er en automatisk påminnelse fra... Åh, shit, treningen. Jeg må kjappe meg. Vi leier inn folk som tar seg husarbeid og klesvasken, men de kommer bare en gang i uken. Det beste stedet i hele verden. Jeg kan dusje timevis. Jeg mener, det er ikke stort annet å gjøre. Jeg er glad jeg slipper å dele bad med pappa. Han er rotete. Så vi kommer til i løpet av denne Let's Playen og bare gå rundt og se litt på ting og trykke litt på ting, bare for å se om det er noe vi kan samhandle med. Jeg har sittet så mye det siste at det er et under at rumpa mi ikke er større. Jeg hadde noen venner på besøk på... Var det tirsdag? Nå må jeg rydde opp. Så her ser vi jo en del av byen som vi er i. Det er litt firkantet av polygons, men samtidig så ser det veldig bra ut til å være spill fra 2006. Greit, så har jeg dillet på puter da. De klærne er rene, tror jeg. Hvis vi ser her så ser vi litt easter egg på toppen av skapet. Move it, we like to move it. Som er jo den sangen fra Madagaskar-filmen. For et rot. Jeg har hatt vonkers siden jeg var 4. Jeg fikk han av pappa etter at mamma døde. Hei, Sam Vonkers. Zoe, har du lyst til å spille et spill? Ikke i dag. Jeg har ikke lyst til å spille i dag. Åh, nei vel. Så er vi da en del valg vi kan gjøre når vi snakker med Vonkers. Litt sånn som i moderne rollespill, som for eksempel Mass Effect. Så da kan vi bruke joysticken her til å velge alternativer. Hvilke avtaler har jeg i dag, Vonkers? Vel, du skal trene klokken 11:30. Greit. Og etter det? Ja,
Du skal jo ha fest i kveld. Har jeg ingenting for det? Nei, det var alt. Herregud, jeg må få meg en jobb. Så det var da det. Vi kan ta og trykke litt på nyheter, bare for å se hva som er da. Hva er dagens overskrifter? Gagan Galanka ble sett sammen med den kinesiske modellen Vivian Xu på den fasjonable nattklubben Bitt i Europolis i går kveld. Vittne kunne. Ikke interessert. Neste. Playboyen Baptiste Messod fra Casablanca sjokkerte publikum på. Hopp over underholdningsnyhetene. Er det noe annet? Det viser seg at slankevin av merke Bingo har flere kalorier enn... Har du ingen ordentlige nyheter? Du har programmert meg til å finne underholdnings- og slankerelaterte nyheter. Hvis du vil, er det lett å omprogrammere nyhetsfiltret mitt. Nei, jeg får logge meg på en nyhetsfeed eller noe. Og til slutt så kan vi ta og spørre Wonkers om han kjeder seg opp på synes rommet her. Synes du ikke det er kjedelig å sitte her på rommet mitt hele tiden? Det synes jeg. Jeg kjeder meg aldri. Jeg tenker mye. Gjør du? På hva da? På alt det morsomme vi har gjort sammen. Minnet gjør meg glad. Wonkers! Så trist. Hvorfor det? Jeg ikke programmert til å føle meg trist. Jeg programmert til å være glad. Hele tiden. Skulle ønske jeg visste hvordan det føles. Så da det ikke så mye mer å velge, så tar vi bare avslutt. Jeg må komme av gårde. Er du sikker på at du ikke vil spille et spill? Det så lenge siden vi har spilt et spill. Beklager, Wonkers. Det bare det at jeg har ikke hatt så lyst til å spille spill i det siste. Nei vel. Gå bort til skapet her og kle på oss. Så da når vi har fått på oss klærne, så er vi klare da til eventuelt en ny dag. Jeg har ikke brukt ryggsekken siden jeg dro til Norge med Reza. Siden dette er norskutviklet spill, så var det jo lite easter egg der om Norge da. Da kan vi ta og gå bort her, så går vi ned trappa. God morgen, Zoe. Pappa, hvorfor er du hjemme nå? Jeg drikker kaffe. Toget går ikke før klokken ett, så jeg tenkte jeg skulle stå opp sent til en forandring. Toget? Hvilket tog? Toget til Mumbai. Mumbai? Du verden, Zoe. Har du glemt alt? Vi snakket om det på tirsdag. Jeg skal på forretningsreise til Mumbai. Husker du ikke det? Mumbai. Jeg visste. Jeg trodde det var på torsdag. Vent litt. Er det torsdag i dag? Hvor patetisk er det? Jeg vet ikke engang hvilken dag det er. Ja, du sto i det minste opp før 12. Det er da noe. Du, har du noen planer for formiddagen? Det som er igjen av den? Jeg skal på trening. Se der, du er da fortsatt opptatt av noe. Enten det eller stillingsannonsene. Å bli deppet av alle jobbene jeg ikke er kvalifisert for. Kan du ikke gjenoppta studiene da, hvis du har det slik? Pappa, ikke mas. Beklager, Sovi, men du har det åpenbart ikke så bra her heller. Du kan jo ta et annet fag. Cape Town har mer å by på enn bioteknologi. Ja, hvorfor ikke bytte universitet? Jeg kan hjelpe deg, jeg vet du. Mumbai er forresten en glimrende bioingeniørlinje. Jeg kan undersøke mens jeg er der. Dette har vi snakket om før. Jeg skulle ønske det var så enkelt. Tror du ikke jeg savner å ha mål og ambisjoner? Nå er alt bare... Jeg har ikke peiling på hva jeg vil. Kan du forsøke å forstå det? Jeg trenger tid. Ok, jeg skal ikke presse deg. Jeg liker å ha deg her, jenta mi. Men det vondt å se deg så ulykkelig. Ja, tror du jeg liker å ha det sånn? Så etter den ganske lange samtalen der med faren vår, så kan vi ta og velge et par alternativer til. Så først tar vi da og spør om hva han skal i Mumbai. Så hva er det som skjer i Mumbai? Vi skal signere en avtale med et nytt biotech-selskap. Og så vil jeg at jeg skal gjøre enda en vurdering på stedet. Det høres utrolig kjedelig ut. Jeg trodde du helst ville drive med forskning. Ja, jeg vil det. Men sånn går det når man blir forfremmet. Der får du for å ha ambisjoner. Når kommer du tilbake? Jeg er ikke helt sikker. Det kan ta et par dager, eller det kan ta så mye som 2 uker. Sier du det? 2 uker? Har jeg huset for meg selv i... Jeg mener, må jeg klare meg alene i 2 uker? Ja, og det snakket vi om på tirsdag også. Sorry, jeg er bare helt fjern om dagen. Ja, det får du si. Kjøp noe til meg i Mumbai da. Noe eksotisk. Hva da? En vekkerklokke? Haha, veldig morsomt.
Da kan vi ta og spørre om jobben, siden vi allerede har tatt og spurt om den. Hvordan går det på jobben? Er du ikke frisk? Jeg kan ikke huske sist du spurte meg om jobben. Da får vi alternativ enten om vi skal ta og spøke om det, eller om vi skal være alvorlige. Så da kan vi ta og spøke litt om det, da. Hei, her prøver jeg å være datteren som bryr seg. Litt ros, kanskje? Ja, ja vel, beklager. Nei, jobben går bra. Jeg har det veldig travelt etter forfremmelsen, da. Takk, det har jeg merket. Vi har ikke spist middag sammen siden julaften. Jeg beklager, altså. Hør her, jeg lover å lage middag til deg når jeg kommer hjem fra Mumbai. Joho, spaghetti! Jeg tenkte mer noe i retning av salat. Prøver du å si at jeg må slanke meg? Da sier vi spaghetti. Så da har vi ikke så mange alternativer igjen. Vi kan ta og spørre om festen som vi skal ha i kveld. Så dere får jo skrive i kommentarfeltet om dere vil at jeg skal fortsette å snakke mye med alle personer eller se godt på alle ting, eller om dere vil at jeg bare skal komme fortere gjennom spillet. Men du, pappa, har du noe imot at jeg inviterer et par venner hit i kveld? Spør du meg om du får ha fest her? Nei, ikke fest. Mer enn sammenkomst. Ja vel. Jeg antar at det ikke blir noen gutter eller alkohol på denne sammenkomsten. Det blir i hvert fall ikke noen narkotika. Du er flink til å sette ting i perspektiv. Det er greit. Du har aldri brydd om å få min tillatelse uansett. Jeg vet hvordan du fungerer, pappa. Døtre skjønner sånt. Så siden det ikke er så veldig mye mer å snakke om, så tar vi bare og sier ha det. Jeg må skynde meg. Jeg skulle ha vært på trening allerede. Du får ha god tur da, pappa. Så du er ikke sikker på når du er tilbake? Det kan ta en stund. Avhengig av hvordan inspeksjonen går. Og så har jeg et par andre ting å ta meg av i Mumbai. Jaså? Hva da? Nei, bare jobbgreier. Det er flere biotech-selskaper med hovedkontor i Mumbai, så jeg må nok på et par møter. Ring meg hvis det er noe. Hvis jeg ikke svarer med en gang, betyr det bare at jeg er på et møte eller besøker et hemmelig anlegg. Jeg lover å ringe tilbake så snart jeg kan. Ha det, pappa. Ha det bra, skatt. Oppfør deg pent, da. Ja da, ja da. Så både telefoner, flyvende biler og en del annen teknologi har forandret seg siden den tiden vi lever i nå. Jeg kan ikke huske sist pappa og jeg satt oss ned og spiste middag sammen. Så tar vi bare og ser litt på tingene her. Vi bruker ikke stua noe særlig. Pappa jobber bestandig, og når jeg er hjemme sitter jeg mest på rommet mitt eller på terrassen. Veldig vanlig TV som vi har i denne fremtiden her. 1 milliard timer med underholdning til disposisjon, og ingenting å se på. Badet til pappa. I vår familie setter vi pris på privatliv. Pappa liker ikke at jeg går inn på rommet hans, og jeg kan ikke si at jeg har så lyst heller. Pappa pakker ikke mye. Der slekter jeg nok på han. Vi får maten levert. Kjøleskapet er tomt, bortsett fra hvitvin, muggenost og noen tvilsomme kinamatrester. Så vi kan jo da også se på telefonen vår her. Så her står det at vi skal på trening. Dette er da de siste samtalene vi har hatt. Og dette er da huskelisten vår. Så det var da den første delen her. Veldig mye snakking så langt. Så for at denne episoden her da ikke skal bli alt for lang, så tar vi og stopper her. Hvis dere liker denne nye Let's Playen min og vil se mer, ta og klikk på tommel opp og kommenter i kommentarfeltet under. Hvis dere nye på kanalen min og vil se mer av det jeg lager, ta og klikk på abonner, så får dere varsler neste gang jeg legger ut en ny video, enten i denne serien her eller en av de andre. Jeg har vært Gaming for Fun, og vi sees i neste episode.